114, tenker jeg. Ja. Men vi kjørte den veien her mye, mye lenger. Thank you.
Faen. Ja. Veien går videre, men spørsmålet hva gjør vi? Nå jeg usikker her. For det ser ut som vi skulle vært gjennom den andre bommen vi. Den veien som GPS-en viser, den ligger her. I siden av her nå. Ja,
du prøvd å si det? Hæ? Har du prøvd å si at det var noen kortere veier? Nei. Du skal her? Hæ? Skal vi her? Ja. Det bra. Ja. Da blir det bra. Fine veier, Agir. Ja, fine veier. Ja, så var det. Yeah, no.